Ja. Nei, men det er et kall, vet du. Tenk på den jobben de har. Fæle greier, vet du. Stå opp tidlig om morgenen, er klart det er et kall. Det må jo være kall, det er klokka fem om morgenen. Her på sykehuset. Her blir det jo vekt her halv fem for å få sovepille. Det var et kall. Jeg var sammen med en jente her en gang i Göteborg. Og hun sa til meg at hun tjente altså på 2 timer mer enn en sykesøster gjør på en hel måned, altså. Det er urettferdig. Ja, men det var jo helt andre slags flikker. Ja, jo, kan godt si det sånn. Det er ikke akkurat den typen flikker du ville hatt stående ved operasjonsbordet hvis du lå der med åpen blindtarm. Hver gang de gjør noe, vet du, så sier legen, rekk meg skalpellen, ja, hvis jeg får 50 kroner til. Så det... Nei, nei, nå det er jo bare kalle. Nei, du vet, det er forskjell på kallgirl og kålgirl. At hva syster er jo et ordentlig fint jobb og så der, ja. Ja, visst. Ja. De kan ju jobba till de blir pensionärer. Men kan du tänka en strippa som är 63 år? Ja, ja. Du ser det sån i perspektiv, du vet. Det är väldigt moro att möta en intelligent svenske. Du har liksom det där. Det som jag har alltså det där att du ser det på en annan måte. Ja, for eksempel, hva synes du om sykehuset som vi er på nå, da? Sankrenske? Ja. Det er bra. Hva synes du det er rart vi ikke har sett den? Hvem? Salgren. Burde jo komme en mann ut og si, god morgen, det er Salgren, hør morgen, ikke sant? Det er en erkommering, da. Ja, det er bare at jeg bare lurer på hvordan du så på, da, som nå er jo du så ny her, for du har ikke vært her, men jeg kom fredag, jeg skjønner. Nei. Ja, jeg kom også i fredags. Det gjorde du ikke. Jo. Du har begynt å ljuge, nå. Jeg har ordentlig stjert pianoet, men ikke ljug her på salen, altså. Nei, jeg var medvetsløs et par dager. Lå med masse maskiner og personal, det er dyrt. På sånn intensiv? Intensivvård, ja. Ja, det er dyrt. Mm. Men de tar igjen på kosten. Det er ikke mye du kan få intravenøst, vet du. Nei. Har du tenkt deg å få en svinestek intravenøst? Grønnsaken er verst. Hva er det som feiler deg, Ali? Ja, jeg har en bruten tibia. Ja. Og en svårartet fraktur på klavikken. Midt på klavikken? Midt. Gipser dem der, du? Men hva var det du gjorde da? Har det vært slåsskamp eller noe sånt? Nei. Trafikkulykke. Samme her, det. Akkurat samme. Jeg blir påkjørt. Blir påkjørt, ja. Kunne gått bedre. Jeg flyg rett ut gjennom ruten. Ja, samme med meg. Altså, jeg gikk 3 ganger rundt i lufta, ja. Havna rett på arslet. Her. Nei, altså, jeg var bevisstløs, jeg. Helt bevisstløs. Det finnes dårer i trafikken. Ja, visst. Han som kjørte på meg, han kjørte vel i... Ja, da kjørte jeg 120, og inne i byen, i Göteborg, altså 120. Pøbel. Hvor fort kjører du? 30. Precis som jeg. Jeg kom i 25 kilometer. Og så kom det en dårlig i 80, og kjørte rett på meg, fra Tverrgata. Hva er det du sier? Ja, så, ja, det er fælt, vet du. Det er helt typisk, det der, altså. Det er helt typisk. Jeg mener, han som kjørte på deg var full. Ja, visst. Ja, vi samme vei. Han var helt fordreid av full, han her kjørte. Jeg fikk ikke sett noe særlig, han. Ah! Har du vondt? Nei, men jeg fikk et tag i hånden bare, så skulle jeg slå ihjel av noen. Ja, det jeg tenker på, han er det som kjørte på meg. Hadde jeg fått tak i strupen, hadde jeg skulle ta det. Det er for lindret. Inn med dem på livstid, bare. Ja, det er for lave straffer for å kjøre på folk. Det skulle på livstid.
Skulle vært livsdom, livstidsdom. Sett for hun på en stupstokk på Götaplatsen. En gapestokk, akkurat, ja. Og så skulle hun hatt sånne spesielle program i TV. Så må vi se, her er ukens påkjørere. Nå viser vi bildet av vedkommende. Han heter det og det, bor og der og der. Og så, vær så god, han står i gapestokk på Götaplatsen fra lørdag. Kom ned og spytt på han, ikke sant? Litt ordentlig, en ordentlig straff som var avskrekkende. Fordi at, og så skulle de hatt tilleggsstraff, dem som har kjørt alt for fort og så vært fulle, dem skulle fått limt fast sånne høretelefoner på seg, altså bare med flamingokvintetten. Det er bra. Jeg kom altså fra, jeg skulle til Liseberg, så kom jeg altså fra den der... Det er hvor Norge vinner med Sani. Ullevi, akkurat det, ja. Der, oppover den der veien, vet du. Der kjørte jeg i 20, oppover den veien. Hva heter den veien? Ja, Skånegatan. Akkurat det som går mot rundkjøringen nedenfor Liseberg. I det jeg kommer inn i den rundkjøringen der. Tengergatan! Akkurat på krysset der, så kommer det ut en jævel. En svart motorsykkel! Nei, ja, det var jeg som hadde svart motorsykkel. Og så kjører jeg på... Vi kan inte ha det kvar längre. Det finns inga möjligheter. Ni ställer bara till besvär hela tiden. Folk blir ju skadade mer och mer för varje dag som går. Kasta ut av köket? Ja. Ska jag kasta ut på gatan? Jajamensan. Bara som? Jajamensan. Vi kan inte riskera mina patienters hälsa här bara för att ni är här. Jag är syk. Jag brukar bergen och armen. Jag har ingen vänner. Jag kan inte sitta på gatan. Jag ska sitta här ute. Och du kör ut i rutan med gången. Vi har tänkt på det, vi ska inte köra ut er, utan vi har ordnat det så här, ja. Att ni kommer att få vård privat. Hos en som är mer autoriserad. Ja, någon som kan ta hand om er tillräckligt väl. Bedre än du kan. Jag vet vem det är alltså. Det är vår alles søster Solfrid som har satt seg villig til å ta en norsk pasient i sin pleie. Men... Det skal bli hyggelig, da. Hvor bor du og sånn? Skal jeg ikke bo hos meg? Skal vi bo på hotell eller noen første gang? Bare første natt, da. Du skal ikke alls bo med meg. Hvor skal jeg bo henne? Men hva skal jeg bo hos? Ikke kutt deg! Ikke gå! Det var det!